Henrik Herrebrøden, hva the testing effect? Det kan defineres som forbedret læring eller langtidshukommelse som følge av en test. Og det kanskje enklest å illustrere med et eksempel, en studie som ble gjort av Rodiger og Karpik i 2006, om jeg ikke husker feil, hvor de kjørte studenter, en stor gruppe studenter, først gjennom at de leste en tekst, og så ble de delt inn i grupper. En gruppe fikk lov å lese igjen, altså det vi gjerne kaller for repetert lesing, som er veldig vanlig blant studenter. Og så var det vel en gruppe som leste, og så leste de igjen, og så fikk de en test. Og så var det en gruppe, den siste, tredje gruppa, som leste, og så ble de testet flere ganger. Med andre ord, de fikk ikke lese igjen etter å ha lest første gangen, så ble de testet. Og så ble læring målt rett etter sist gang de hadde noe med stoff å gjøre, altså enten lesing eller testing. Og da er det ofte de som har repetert lesing som husker mest, som kan gjengi mest på en korrekt måte av teksten. Men når du skal måle læring i et mer sånn langsiktig perspektiv, altså når det har gått tid, så viste det seg at de som hadde blitt testet, de kunne gjengi mer på en god måte. Så det er rett og slett langtidshukommelse eller læring over tid som følge av en test, det er testing-effekten.